Then we buy a gun because we need more hardcore. Mayday, mayday, ravers in the UK. Nå han Lisbeth på besøk. Tina ble tinsspår. Nei, men vi har bestemt oss for en tulleringe. Og så skal vi ringe til ei som tror jeg er en gutt. Noe som ikke er, selv om jeg kanskje, det er litt sånn gråtstand, ikke sant? Men nå skal jeg ringe henne, ikke sant? Og hun har talet med meg før. Ja, og hun tror fortsatt at jeg er en gutt. Vi får håpe det kører da. Ja, det er... Jeg liker så for vi bare skru opp lyden. Ja, det funker. Ja, det fungerer sånn. Ja, det er det. Jo. Jeg skal ta det senere, men jeg kan ikke. Jo, ikke sant? Puppa den. Oi, det kan ikke litt. Jo, det ligger ut. Du kan ligge ut på gangen din, så kan far din se på deg. Åh, nei! Ja, nå må vi begynne. Ja, altså, jeg er som sagt hun driver at jeg heter. Og Lisbeth her, hun spiller den sjalu kjæresten min. Ja. Til hva? Ja, det Jeg heter Tina Bettina. Ja. Tina Bettina... Tina Bettina. Det virker fett. Ja. Så starter vi. Jeg tror ikke det kommer til å gå så bra, men det er lov å prøve. Kanskje burde sette oss litt mer. Jeg mener, hvordan kan de høre det som blir satt på mobil? Tror det funker bra hvis vi sier sånn her. Ja, det tror jeg. Oi, det virker som en hore sikkert nå. Nei da. Det gjør ikke det. Nei da, det gjør ikke det. Du ser fin ut, du ser ut som en Lisbeth, og det er ikke horete. I motsetning til... Jeg er så diskret, altså. Rulig. Åh! Nei! Åh, nå er det så mye jeg sitter og manner meg opp til dette her. Kødder du? Jeg tok ikke det også. Pain, altså. Da ringer vi til... Vi ringer til søskenbarn til Ingolf. Ja! Random kid fra... Kolby. Ja! Du ser, jeg er blond. Sensur! Ok. Jeg skjønte ikke hvorfor du sa det. Nå skjønner jeg det. Jeg har heller aldri møtt den før. Ja. Jeg tror ikke jeg er helt med oss i dag. Da må vi prøve til B, da. Let's call to the bra. Ja, nå skal vi ringe til en gutt som er... Han blir 17, tror jeg. Ja. Ja. Du får prate. Nei, du også. Nei, jeg tør ikke. Ja, da prater vi begge. B-E-E-A. B to the E to the E to the A. Hallo! Du driver med? Åh, hva er det du spiser da?
Er det godt? Nå er jeg sulten på det, altså. Nå er jeg sulten på det, altså. Ja. Du har fin stemme. Du har ganske fin stemme. Ja. Meg? Hæ? Skal jeg si navnet ditt? Hæ? Hvorfor det ringer med skjult i det? Fordi du liker det. Åja. Fordi jeg liker det. Jeg liker å være litt mystisk, jeg vet du. Så det, hva er det du heter? Hva er det du heter? Hvordan uttales det? Skal du hente meg mat, ja? Ja, vi kan være med, vi. Jeg vil ikke at du skal hente mer mat. Ja. Drittunger. Ja. Skal jeg dø på? Everybody, girl, we need more